Daniel Karlsbakk, det du som altså du kjemper og slåss i helt til du må gi deg, og det du som skaffer straffen i dag. Men allikevel ender det med tap. Hva tenker du om dagen? Nei, det blir tungt. Det jo det. Det en guttedrøm som blir på en måte knust i tidlig alder også, kan man si. Det alltid nye muligheter som kan komme, men akkurat nå så det ganske tungt. Og du går fra Obos-liga med Bryne til Eliteserie og spiller Europa, og det ender jo med at på en måte du er frontmann der. Det ansvar som ligger på dine skuldre, hvordan er det å ha det som så ung og fersk i gamet egentlig? Ja, det er jo litt av en tur for meg i forhold til siste år. Så det har vært kult å få spille og prøve seg i Eliteserien og alt sånt der, og få en viktig rolle for Viking. Det er det jo. Samtidig så føler jeg ikke noe press, fordi jeg føler på trenerne og spillerne har backer meg uansett hvordan det er, og de har på en måte ryggen min og vil at jeg skal prøve. Så jeg føler det bare vært dritkjekt å spille egentlig. Og på en dag som denne er det jo veldig sikkert kjipt og drit, men du er offensiv, og du uttalte vel at du mener at Viking ikke trenger en ny spiss. Var det det du sa? Det var det jeg sa. Jeg har jo kommet her for en grunn og ville kjempe og spille, og nå har jeg fått vist meg frem og føler jeg har mye å gi. Jeg føler jeg har enda mer å gi for klubben. Og så er det jo sånn, du må tro på deg selv. Du kan ikke si at nei, jeg ikke tror på meg selv og jeg vil at Viking skal kjøpe en ny spiss. Du må tenke litt over på deg selv, kan du si, og hva som er best for din utvikling. Så jeg står for det jeg har sagt. Og så har det også kommet frem at det var bud på deg. Det er jo ganske store summer det snakker om. Hvordan er det for en ung spiller? Nei, altså, det er ikke noe jeg brukte tida på egentlig. Det er jo selvfølgelig når sånne bud kommer, så gir du litt, får du litt selvtillit av det, kan du si. At folk er interessert i deg som spiller, og får egentlig lyst til å kjøre litt enda mer på. Så nei, det er jo det er kult å høre at det er interesse. Og det lukter jo 10-15 millioner klubb i Europa. Det lukter litt Brøndby av det, men det frister ikke deg å gå til Brøndby, altså? Nei, altså, jeg kom jo til Viking dette året, så jeg føler jeg er ikke klar for å eller jeg har ikke lyst til å reise videre nå. Jeg føler jeg er på en veldig god plass, og treneren er veldig dyktige. Og Eliteserien også begynner jo å bli ganske stort i forhold til utvikling for oss unge. Så jeg vil bruke det her året i Viking for å bli enda bedre og være skikkelig klar til å fyre løs i Europa. Vi spøker jo selvfølgelig om at det er Brøndby, for det har vi begynt å ta for god fisk. Er du selv informert om hvilken klubb som hadde bud på deg? Nei, og det er egentlig like så greit. Det er ikke noe aktuelt uansett nå for å stikke. Og så vi snakket med Jensen tidligere i dag, og han var virket ganske sikker på at det kom en ny spiss innen onsdag. Samtidig så avslår de et bud på opp til 15 millioner på deg, så det er jo ikke nødvendigvis en utfordrer, men gjerne en makker. Hva kvaliteter er det du håper på i en som spiller på siden av deg? Nei, hvis det er en makker, så er det kult å få prøve å spille litt med han og legge seg litt på topp med hverandre i Viking. Så nei, altså, jeg tenker ikke så mye på det egentlig. Jeg prøver bare å fokusere på meg selv og laget og gjøre det jeg kan for å være best, kan du si. Du har jo spilt, som du har startet 5 av 6 kvalikamper, og nå er det bare 3 dager til Vålerenga. Det gikk ikke så bra sist vi var i Europa og møtte Vålerenga etterpå, men putter du noen mål på søndag og tar seieren, eller? Ja, nå er det jo en stund siden jeg har skåret. Men som du sier, jeg må bare fortsette å jobbe hardt, så jeg håper jo selvfølgelig at jeg
det kommer et mål snart, men jeg stresser egentlig ikke over det. Jeg vet at når jeg først kan få muligheten, så er det bare å gripe den og prøve å sette den i mål. Så det er ikke noe jeg på en måte stresser over. Jeg forstår at det er viktig for Viking å ha en med spiss og score mål, men jeg er sikker på at det kommer snart, altså. Det vil mange tro, men du er klar, selv om du har spilt nå, så er du klar gjennom 3 dager? Ja da, det skal være restituere godt nå, så det blir viktig å gjøre den gode jobben der, så er vi klar til søndag. Det ble litt langt dette her, sier jeg, men et siste spørsmål, Daniel, før du skal få gå videre til neste som endte, som siste mann. Et par ord om publikum i dag, utsolgt SR-Bank Arena, hvordan var det? Nei, det var helt rått. Det var, jeg følte hele, ikke bare Felt O var med på å synge og lage stemning med hele stadion. Så la jeg jo litt merke til at det plutselig ble litt lys på banen, og at folk tok opp mobilen og kjørte litt sånn. Så nei, de er ekstremt viktige for oss. Det gir oss en ekstra boost, og kan du si det blir på en måte vår 12. mann. Så setter det litt motstanderlaget på ja, blir litt utsatt for, ja, hva skal jeg si? Jeg glemte det ordet jeg skal si. Men ja, det blir nok litt skremt av det. Så vi satser jo på lignende scener på søndag, og at dere reiser dere igjen med en seier da. Og så takk for tiden din, så skal du få lov til å gå videre som siste mann her, Daniel. Jo, takk for det.